Det vi nå skal se på et eksempel hvor vi faktisk har avhengighet, og hvordan multiplikasjonssetningen da blir. Da vet vi jo det at med avhengighet så er det den generelle multiplikasjonssetningen med betinget sannsynligheter. Så anta at du trekker 5 kort fra en kortstokk. Hva er sannsynligheten for at du får 5 ruter, for eksempel? Så la oss ta kort 1, kort 2, kort 3, kort 4 og kort 5. Hvis vi får begivenheten for at vi trekker en ruter, kaller vi for K1 og K2 og K3 og K4 og K5. Sannsynligheten for at vi får en ruter, det er da K1, det er da S, begivenheten S, det er K1 og K2 og K3 og K4 og K5. Da har vi 5 ruter. Fra kombinatorikk så kan vi regne ut sannsynligheten av S. Den er lik sånn som dette her. Vi trekker fra en kortstokk hvor rekkefølgen ikke er viktig, og vi har 52 kort i kortstokken, og alle er tilfeldige. Alle er like sannsynlige å trekke hvilket som helst kort. Da vet vi at vi skal telle antall elementer i alle utfall, delt på alle gunstige utfall, delt på alle mulige utfall. Alle gunstige utfall her er, ja, vi kan først ta alle mulige utfall, det er 52 choose 5, for vi skal velge 5 kort. Deretter så ser vi på antall mulige muligheter vi kan trekke 5 ruter på. Første gang vi trekker, så er det 13 choose 1, sant? Ja, vi kan egentlig, det er 13, vi kan egentlig... Når vi skal da velge 5 ruter fra kortstokken, hvor vi bare får lov å velge ruter, så har vi 13 choose 5 her da. Så hvordan ser dette her ut? Det er da 13 ganger 12 ganger 11 ganger 10 ganger 9 delt på 5 fakultet. Delt på 52 ganger 51 ganger 50 ganger 49 ganger 48 delt på 5 fakultet. Så her ser vi det at dette er 13 ganger 12 ganger 11 ganger 10 ganger 9 delt på 52 ganger 51 ganger 50 ganger 49 ganger 48. Men legg merke til at dette her er det samme som 3 52-del ganger med 12 51-del ganger med 11 50-del ganger med 10 49-del og ganger med 9 48-del. Og denne er PK1, sant? Men den der er PK2 gitt K1, og så videre. Så dette her er de betingede sannsynlighetene. Så legg merke til at vi har uavhengighet, for hvis vi nå ser på de enkelte sannsynlighetene, altså PK1 er PK2, PK3, PK4, PK5, er da lik sjansen for å trekke en ruter er 13 52-del. Og legg nå merke til at hvis vi ganger disse her sammen, så får vi at PK1 ganger PK2 PK3 ganger PK4 ganger PK5 er da lik 13 52-del opphøyd i 5. Som er ikke lik det vi spør etter, sant? Som er ulik P av K1 snitt K2
snitt K3, K4 og snitt K5. Så da er det ikke uavhengighet. Og avhengigheten ligger jo selvfølgelig at vi ikke trekker, at vi ikke legger kortet tilbake igjen. Hvis vi nå legger kortet tilbake igjen, da får vi uavhengighet, for da er det samme sjansen for å trekke en ruter. Så, det, så ved, ved uten tilbakelegging, da har vi uavhengighet, og med tilbakelegging har vi uten tilbakelegging så har vi avhengighet, og med tilbakelegging så er det uavhengighet. Så dette er et godt eksempel på hvor vi har to, her har vi faktisk fem begivenheter som henger sammen. Og årsaken er selvfølgelig at etter at du tatt et kort fra kortstokken, så er det jo litt færre kort i kortstokken, og dermed så er det en annen sannsynlighet for å trekke en ruter etter at du har trakt, allerede trekt en ruter.